Velkommen til podcasten Jobb med mening. Hva er du egentlig god på? Og hva er styrkene dine? De spørsmålene her er det mange som opplever som direkte ubehagelig å svare på, og mange synes også det er vanskelig å svare på det spørsmålet. Hva er du egentlig god på? Og kanskje du har blitt stilt det i et jobbintervju, gjerne litt sånn i form av, kan du nevne 3 styrker og 3 svakheter ved deg selv? Og plutselig så er det akkurat som du bare blanker ut, og det blir helt sånn stille i hodet, og du aner ikke helt hva du skal si. Eller kanskje du rett og slett bare lurer litt på, ja, hva er jeg egentlig god på, og hva er styrkene mine? Og det her er grunnleggende viktige spørsmål, både nummer 1, fordi det handler om hvordan vi ser på kompetansen vår, og det er en nøkkel til å oppleve både trivsel, motivasjon og mening i jobben. Og nummer 2, for det andre, du vil også mye lettere kunne kommunisere kompetansen din til andre, for eksempel gjennom søknader og i intervjuer som gjør at du kan få de jobbene du faktisk søker på, og de jobbene du ønsker deg. Og ifølge positiv psykologi så er styrker et av de viktigste områdene å bli kjent med hvis du vil trives i jobben. Og ikke bare trives, men litt sånn thrive. Vi har ikke noe sånn veldig godt norsk ord for det å thrive, så jeg bruker ordet trives, men likevel, du forstår, det er litt mer sånn dybden av det. You get it. Og i positiv psykologi så snakker de gjerne om sånn signaturstyrker, og det er styrker som er en sånn grunnleggende del av deg selv, av identiteten din. Det er styrker som er nesten litt sånn naturlig, som du bruker spontant, og som du bruker ofte. Og det er styrker som gir deg energi, og du får glede av å bruke de. Og de er litt sånn det her er meg, this is me. Men når det også er en sånn grunnleggende del av hvem vi er, og det kanskje glir litt naturlig inn i hvordan vi løser problemer og utfordringer, både i hverdag og i jobb, så gjør det også at det kan bli litt vanskelig faktisk å oppdage de og få øye på de. Og sammen med verdier, det som er grunnleggende viktig for deg, og interessene dine, så er styrkene dine en del av den grunnmuren for å finne mening, kjenne på trivsel i arbeidet, på arbeidsplassen, og ikke minst det her med mestring. Det å oppleve at du får brukt kompetansen din på en god måte, at du kan bruke ferdighetene dine i jobben, det du faktisk er god på. Og når du vet hva du er god på, så kan du også både kommunisere det tydeligere til arbeidsgivere, og du får mer selvtillit selv også, fordi kanskje du kan bruke det mer i jobben. Når du blir klar over, oi, ok, ja, de 2-3 ferdighetene her, det er kanskje signaturstyrkene mine, det er styrkene mine, det er det jeg er god på. Ok, men kan jeg gjøre mer av det i jobben? Fordi det er en grunn til at mange begynner å kjenne at jobben er kanskje litt sånn uinspirerende, eller jeg kjeder meg en del. Kanskje det handler om at du ikke får brukt styrkene dine nok i jobben. Sånn at denne episoden her kan også forhåpentligvis hjelpe deg til å finne litt mer ut av, ok, men hva er styrkene mine, og hva er jeg god på? Sånn at du også kan ta det med inn i hverdagen, ta det med inn på jobben, sånn at du også kjenner mer på både mening, trivsel og motivasjon på jobben. Så her skal du få 3 enkle, konkrete måter som du kan finne styrkene dine på. Og det første, og kanskje den enkleste måten, det er spør andre. Spør kollegaer, både nåværende og tidligere kollegaer, eller også faktisk kanskje ledere, hva synes du jeg er god på? Apropos ubehagelig, kanskje det er litt ubehagelig å spørre noen, kanskje det er litt unaturlig å spørre noen, ok, men finn de som er naturlig å spørre da. Hva synes du jeg er god på? Og så kan dere jo bytte på, sånn at du svarer til den andre også, sånn at det ikke bare handler om deg. Gjør det litt mindre sånn ubehagelig, og eventuelt kleint, hvis du synes det er litt kleint. Og de andre du kan spørre er venner og familier. Familie.
Det jo noen som har flere familier, selvfølgelig. Og det som spennende med å spørre venner og familie, som du kanskje ikke nødvendigvis får frem blant kollegaer eller en leder, de vil kanskje fokusere litt mer på jobben. Men når du spør folk utenom jobben, så kan du også kanskje få frem mer av de personlige egenskapene dine. Litt sånn der at du empatisk, kanskje du rettferdig, sosial, omgjengelig, hyggelig. Og du, det her kan også faktisk være viktige styrker i arbeidslivet. Clouet her ikke bare at du rettferdig, ikke bare at du sosial, men spør også, ok, på hvilken måte synes du det? Hvordan synes du jeg hyggelig? På hvilken måte jeg hyggelig? For da får du masse informasjon som du også faktisk kan ta med deg og bruke videre. Eller bruke, om du ikke vil bruke det, så det litt sånn der, store it in your memory bank. Det her faktisk en del av kompetansen din. Og som jeg snakket om i tidligere episoder også, det at vi usikre på hva det vi faktisk kan, og hva kan jeg bidra med i arbeidslivet. Dette her med å gjøre en liten sånn enkel kartlegging av styrkene dine, en sånn veldig sånn grunnleggende sånn boost for å liksom, du, når andre forteller deg ting du faktisk god på, så det litt sånn, du, det hadde jeg ikke tenkt på. Og det det som så fint med det her, med å spørre andre, fordi det kan gi deg noen aha-opplevelser. Fordi andre ser jo ting som vi selv kanskje tar litt for gitt. Apropos det her med signaturstyrkene våre. Og tips nummer 2, den andre måten å finne styrkene dine på, det rett og slett, og det her krever litt mer av deg selv, men nå skal du fjerne det filteret du har, og våge å være ærlig med deg selv. For det vi ikke alltid så veldig flinke til. Vi veldig flinke til å sensurere oss selv. Liksom, ja jo da, jeg kan jo litt, men jeg jo egentlig ikke så god, fordi vi sammenligner oss med andre. Fordi vi alltid tenker på en sånn der benchmark som litt sånn, vi tenker nesten på the best of the best, og så sammenligner vi oss selv med det. For du, mange av oss har det filteret som gjør det vanskelig å si høyt hva vi gode på. Og en grunn til det fordi vi vil jo ikke virke skrytete. Vi har jo ikke lyst til å fremstå at vi selvgode, at vi egoistiske, og at vi skryter av oss selv. Men du, det å sette ord på det du god på styrkene dine, det handler ikke om å skryte. Det handler om å være ærlig om noe du konkret kan vise til. Og du, som et eksempel her. Jeg har spilt trommer i over 25 år, og ofte har jeg fått sånn spørsmålet med jevne mellomrom, sånn, «Åja, du god da?» Og vet du hva jeg svarte i lang tid? Nei, jeg ikke så god da. Og vet du hva? Sånn etter jeg hadde svart det, fordi samtalen endte ofte litt rundt der. Og da ble det sånn, jeg satt igjen med en litt sånn dårlig følelse. Litt sånn der, jeg hadde lyst til å bare si, jo, jeg jo ikke dårlig. Jeg jo egentlig ganske god. Så du, da bare bestemte jeg meg for å si, du, nå skal jeg være mye mer ærlig mot meg selv når jeg svarer på det her. Så jeg bare si, ja du, jeg egentlig ganske god. Og her kommer the second part of it, det å vise bare til konkret. Fordi, ikke sant, du kan jo, det kan oppleves litt skrytete hvis jeg bare sier, slenger ut, ja, jeg ganske god på trommer. Men du, jeg har jo spilt live mye opp gjennom årene. Jeg har også studioinnspillinger, jeg har spilt inn i studio, og jeg har også spilt mange forskjellige sjangere. Så du, det her handler jo ikke om skryt. Det fakta, det noe konkret du kan vise til. Og du ville jo ikke havne i de situasjonene hvis du ikke var ganske god, hvis du ikke hadde noen ferdigheter og egenskaper som gjorde at du var god. Og så det det at hvis jeg nå skulle fått et sånt spørsmål, ok, men i forbindelse med jobb, hva to styrker du har? Kanskje jeg ville sagt, da ville jeg kanskje sagt formidling, og det å lytte. Og det også noe jeg vet, fordi jeg har fått mange gode tilbakemeldinger på det, over lang tid. Og det jo det jeg ville spilt på.
Jeg vil ikke bare ha slengt ut det formidling og lytte, for det gir jo veldig lite informasjon. Men hvis du kan utdype det, gjerne for deg selv, for det gjør det mye enklere å utdype det til andre senere. Enten det er i søknad eller intervju, eller bare i en vanlig samtale. Men det er jo også ofte noe du merker, fordi det er noe som gir deg energi. Det å formidle på scenen for eksempel, det gir meg masse energi, og det er noe jeg har gjort mye opp gjennom årene. Og det å lytte og kjenne på i en samtale at nå kommer vi til kjernen i hva vi er ute etter, det er også noe som gir masse energi. Så det er også den andre siden av det. Så den tredje tingen, den tredje måten å finne styrkene dine på, det er å se på det som jeg var litt inne på nå. Hva er det som gir deg den følelsen av flow? Når du mister litt sånn sens av tid, og du bare forsvinner litt inn i det du gjør. Og ofte er det nettopp her du vil finne styrkene dine, det du er god på. De tingene du både liker og mestrer, og som gir deg en sånn energi. For flow-opplevelser er helt gull å legge merke til, for det er ofte det, kanskje vi legger ikke så mye merke til det når det oppstår. Men de peker ofte på ferdigheter som både gir deg energi, og som er unike for deg. Og her, tenk både i jobb, men også utenfor jobb. Kanskje du har en hobby eller ting du liker å sysle med utenfor jobb. Og her skal du få en liten sånn side note. Det er en liten ting, men den er så viktig. Det her er, nå skal du få en takeaway som ikke mange snakker om, men som er utrolig viktig. Og det er at styrker og svakheter, de eksisterer på et kontinuum. Se for deg en skala fra venstre til høyre, på en linje der. Alle egenskaper og ferdigheter, de går frem og tilbake på den linja. Det er ikke en egenskap eller en ferdighet som er kun en styrke, og det er ikke en egenskap eller en ferdighet som er kun en svakhet. Og derfor så er også det spørsmålet på intervjuet litt sånn utdatert, unyansert, det der som jeg nevnte innledningsvis med, kan du si, 3 styrker og 3 svakheter, for det kommer alltid an på konteksten. Det å være analytisk eller å like å planlegge godt, det kan være superbra i en kontekst, men la oss si det kreves mange raske beslutninger. Kanskje det ikke er en like stor styrke i den konteksten. Kanskje det gjør at det beveger den pila mer mot at det blir en svakhet i den settingen der. Og et annet eksempel, fleksibilitet. Det kan være kjempebra å være fleksibel, men det kan også bli en svakhet hvis vi ikke klarer å sette sunne grenser. Og vi er i en kontekst hvor en trenger mer sånn tydelige beskjeder, rammer. Her er det litt mer sånn strict, så kanskje det ikke er en like god egenskap eller ferdighet å ha med inn der. Så bare ta med det videre. Det er ingen egenskaper eller ferdigheter som er bare gode eller bare dårlige. Men her skal du nå få 3 spørsmål du kan stille deg selv for å hjelpe deg til å finne styrkene dine. Nummer 1, hva ville andre sagt at jeg er god på? Og her spør andre, og du kan nå bare tenke litt for deg selv da. Hva er det andre ville sagt at jeg er god på? Spørsmål nummer 2, hva kan jeg helt ærlig si at jeg mestrer, basert på erfaringene mine og på tilbakemeldinger som jeg har fått? Og spørsmål nummer 3, når opplever jeg flow? At jeg mister litt sånn sans for tid og sted, at jeg liksom glemmer meg litt bort. Når har jeg opplevd det? For det er noe du kan ta med deg videre, og liksom, ok, men kanskje jeg kan gjenskape det videre fremover. Så hvis du tar deg tid til å svare på de spørsmålene her, så vil du kunne stå sterkere som jobbsøker, og du vil også kunne bli mer bevisst på hva er det som faktisk gir deg energi og mening i jobben. Og kanskje du kan bruke det her
til å forme jobben fremover. Og hvis du søker jobber nå, så bruk det her også til å se etter jobber hvor du kan få brukt styrkene dine. Og hvis du likte den episoden her, som jeg også selvfølgelig håper du gjorde, så håper jeg du også deler den gjerne med en venn, partner, kollega, leder, en eller annen person som trenger å høre det her. Og har du lyst til å utforske det her med hva du grunnleggende god på, hva det som styrkene dine, så kan du ta kontakt med meg via meningsfulljobb.no. Tusen takk for at du har lyttet til denne episoden her. Jeg setter utrolig stor pris på deg som lytter. Vi ses igjen i neste episode.